Akkurat som jeg liker Clas Ohlson dingser som sparer både penger og energi. Det er på tide med min topp 5-liste over dingser du får hos Clas Ohlson. Se på det her. Bruk lokk når du koker, så bruker du bare en tredjedel så mye energi, og det går mye raskere. Eller vannkoker, den er enda mer effektiv. Monter gjerne en bevegelsessensor i de rommene du ikke bruker så ofte, som boden, loftet, garasjen eller vaskerommet. Slipper du å tenke på om du husket å slå av lyset. Bytt ut de gamle lyspærene dine med nye LED-lamper. De holder opp til 25 ganger lengre, lyser like fint og kutter strømregningen din med opp til 20%. Installer dimmere på lampene dine når du ikke vil ha fullt lys eller spare energi. Ikke la elektriske apparater stå på unødvendig. Med TellStick har du kontroll på hele hjemmet ditt, uansett hvor i verden du befinner deg. Smart og miljøvennlig. Vil du vite mer om hva en TellStick kan gjøre? Sjekk ut filmen min Smart igjen, som du finner på clasohlson.no.